Nå kan du være med den kjente TV-gartneren Alan Titchmarsh og hans team mens de reiser rundt og forvandler hagene til de som trenger det aller mest. Ex-modell og TV-kokk Lorraine Pascal viser deg hvordan du lager fristende, lekker og superenkel mat. Ja. Kunne du tenke deg å bo på 15 kvadratmeter? John og Zach reiser USA på kryss og tvers for å hjelpe folk å bygge det bitte lille huset de drømmer om. Alt dette får du på den nye kanalen TV2 Livsstil, mandag til fredag fra klokken 11.